Helvete, jeg klarte ikke å gå bra. Håper du dette heisen, og det er lengst siden sist jeg har kjørt her. Høp! Hva slags hull er det der? Dommeste hullet der. Kroppen min veier seg, bro. Løp, fuck det her. Hvor er jeg? Å, oh, der får vi begynne å løpe! Der! Ah, fy faen, det var vondt! Bro! What the? Det er løst! Det er dette vi kjører. Nei, det er det, Freddy. Han skal, ja. Faen, det var en tid som hoppet her, ikke sant? I helvete! Hvor i helvete, bro? Hva skjedde? Faen, jeg skal feire opp ned. Tror du nærmer seg nå? Nei da.
ikke være nervøs, bro. Du klarer det der, skjer jeg. Ja, ja, jeg vrengt, bro. Jeg vrengt. Ta av skia mine. Ta av ene skia. Det er jævlig svekk. Helt vrengt. Nei. Åja, andre. Det var helt vrengt, jo. På faen. Helt vrengt, jo. Faen, løs nå, plutselig. Det er ned bakken her, ikke sant? Ja. Rett ned! Ok, jeg vil stå her. Ok, stå her. La meg snu gå lenger ned. Nice. Jung sin tur. Nice, bro.